Hei til alle sammen, hjertelig velkommen til en helt ny episode med Grella og familien hennes. Vi følger nok en gang med Luna og Fabian. Her ungene nettopp ferdig på skolen. Rektor ringer, den, vi har ikke noe annet valg, vi må bare ta den. Så det hvorfor ringer han? Eller hun? Skal du ta den eller? Og jeg tror jeg vet hvorfor. Hun gjør det dårlig på skolen. Shit. Ja. Men, fordi Luna jo gjennom den der fasen sin, så, ja. Rektor ringte for å si at skoleprestasjonene mine var mindre bra. Hvis jeg ikke passer meg, kommer jeg til å gå ned en karakter. Jeg ble bedt om å fokusere på skolemålene, være i godt humør på skolen og komme tidsnok hver dag. Ja, det må vi prøve å fokusere litt på, fordi, Gud. Fordi jeg vet ikke helt hva som skjer hvis hun går ned i karakter. Altså, jeg tviler jo litt på at hun ble hentet, sånn som det har vært tidligere, at hun ble hentet av sånn der, altså, ble sendt på en sånn kostskole og sånn. Det tviler jeg litt på at skjer, men jeg vet ærlig talt ikke hva som skjer hvis man bare dropper skolen. Hvis noen vet det, så si gjerne fra. Men vet du hva? Det jeg tenker er at Fabian skal invitere broren sin over. Ruben er der. Det vi egentlig også kunne gjort er jo å dra ut med gjengen her. Nei, det var feil. Der, start samling. Da drar de på Bowling Alley. Det lenge siden vi har vært og boblet litt nå, og jeg føler kanskje at det på tide å få litt action inn i kanalen her nå, så jeg får sikkert masse hate for det som kommer til å skje i denne episoden her, men det får just be. Det har vært veldig mye sånn kos og hygge og alt sånn, og så tenkte jeg at det lenge siden vi har vært med Ruben og Markus, og jeg føler veldig at det på tide å få med dem inn i kanalen igjen, eller den serien her da. Så det det jeg skal gjøre nå. Og siden da Luna fortsatt har den der rebellfasen sin, så passer det egentlig veldig perfekt. Så det du kan få lov til å gjøre er invitert til å spille bowling med å bare ta en hel haug med folk her. Ikke han, men de kan ta det i. Ta eller han i stedet for. Sånn, og så Luna, du kan gå og snakke litt med Ruben. Til så frykt for vampyrer. Åh, god. Nei, det var... Jeg tok feil sim. Du kan gå og snakke om mornings. Og så kan du spørre om jobb. Jeg tror ikke at han har noen jobb. Men jeg har ikke spilt med han på lenge, så for alt jeg vet, så kan det redden ha fått seg opp. Fortell vits om toaletter. Jobben til Luna begynner om en time. Den tror jeg vi dropper. Ta en feriedag fra jobben. Kan du ta den der? Smigre! Åh, nei, du må ringe jobben din. Spør om dagen. Efterfølt kompliment. Sladre. Gjør dagen lysere. Luna har tatt en feriedag. Håper det blir hyggelig. Vis muskler. Ektefølt kompliment. Fisk om forelskelse. Og snakk om ostbrød. Fortell utrolig historie. Vær super entusiastisk om å vokse opp. Fortell morsom historie. Dyp samtale. Who's so? Don't goofy or a bad blood at work.
Senzini Jalurba Rinka. Går det an at jeg lager en... Ok, det kan jeg altså ikke gjøre. Jeg tenkte at vi kunne stikke ut på byen eller sånt noe i dag. Avslutt samlingen da. Og så tar vi og spør om å henge sammen. Fikk komedieferdigheter. Den nye ferdigheten til Luna i komedie gjør at hun kan fortelle vitser med mikrofon og skrive vitser på datamaskin. Jeg synes det der, det spacet jeg. Men fader, der stakk Ruben. Hvor er han nå? Oh, herregud, hun er helt rasende. Det jeg tror at vi gjør da, er at da stikker vi ut her, og det er så mye gjenkjenn i telefonen, så jeg må bare dytte under den. Og så stikker vi i Wittenberg. Og på klubben tar vi med Ruben. Jeg kunne jo egentlig tatt meg Fabian nå da, for å skape litt mer drama på det. Ja, vet du hva? Jeg tror jeg gjør det, ja. Inviterer han til å komme etter. Altså, det som er greia er at jeg føler nå kanskje at Ruben og Luna er en bedre match enn Fabian og Luna. Så, altså, det som her er jo at Luna er jo fra en rik familie, og jeg føler litt at Fabian er liksom bortskjemt han nå. Så ja, vi går hit sammen, hva er det du vil, for raserianfall. Men jeg føler i hvert fall at de passer litt bedre sammen. Så derfor gjør jeg det her. Det du kan gjøre nå er dans sammen. Musikk her nå. Det var jo litt kjipt. Musikken stakk. Romantikk. Spør om single. Der kommer det en ny DJ nå. Kyss på henne. Og så kan du komme hit. Still gå ut spørsmål. Fortell om forelskelse. Romantikk. Gi kompliment om utseende. Omfavn. Tell my y'all now. Flørt. Vi burde egentlig ha sett han gått forbi der nå, men... Første kyss. Hvor er Fabian egentlig? Er han bak her eller? Skal vi se, hvor er dere her nå? Og hun er helt dødtrøtt da, men. Klin da. Nå stikker jo de her. Door.
Her er litt sånn der history repeat itself, fordi om dere husker i starten, så var det akkurat det her det samme som skjedde med faren til gutta og Grille. Nå husker jeg ikke helt hva hun der dama het, men... Herregud, som de holder på. Jesus! Men jeg lurer litt på, hva skjer med han her? Kjærlighet på ville veier, av sjalusi. Fabian tok den store kjærligheten på fersken med en annen. Er det bare en uskyldig flørt, eller er ikke Fabian så interessant lenger? Men hva er det jeg tenker da? Der er jeg jo. Jade, hva du vet, ja. Jeg vet egentlig ikke helt hva jeg tenker nå, så jeg vet egentlig ikke helt hvorfor jeg sa det der. Men... hun har gått og lagt seg nede. Kan gå hit. Og så, hva skal du? Ta en bur? Nei. Du kan gå hit. Der kommer hun der nå. Bare slå opp. Ondskapsfull. Krangle. Ikke noe relevant, men... Spill tøff. Slå opp. Si unnskyld for at han ble... Hun var utro mot ham, så han skulle si unnskyld. Jeg ser ikke helt logikken, men greit. Nei, vet du hva? Vi må dra hjem. Seriously. Hva er det du skal gjøre der nå, du? Nei. Vent litt. Skjedde noe? Slo de opp, eller? De er fortsatt sammen. Men de har ikke godt forhold til hverandre. Så det må vi få ut noe med. Å, herregud, det her tar 100 år! Derfor tar jeg alt å trykke på M på tastaturet når jeg skal reise steder. Der. Da kan vi gå inn, og så kan han gå og legge seg der. Så da bare tar jeg og kutter til det står opp, og til det skjer noe litt mer spennende her. For nå blir det skole, og så er det ikke noe mer som skjer nå egentlig. Skal Fabian invitere hudama? Nei, vet du hva, jeg tror ikke det i dag, fordi det som skjer nå er jo at, oi, ikke se på meg, noen ganger føler du at du ikke gjør noe riktig, og at alle bare dømmer deg. Så det Fabian nå skal gjøre, er at han kan gå i dusjen, og han er fortsatt sint på grunn av at Luna var utro. Luna er på vei i seng, så det er egentlig bare helt greit. Herregud! Hvem andre enn han? Spillet her er så treit nå. Det er skikkelig leggete. Ja, men... Der da! One eternity later. Jobben til Luna begynner om en time, og krydderfestivalen... Å, herregud, jeg trodde det var Fabian. Det første jeg leser bare, jeg klarer ikke å slutte å tenke på det. Jeg bare, what? Nei, de skal ikke ut og spise nå, fordi... Nei, kan dere slutte å mase? De to skal break up.
Og så gjør vi det i dag. Så hadde det vært fint. Nei, der står. Herregud, jeg blir så lei! Han går og legger seg mens vi venter på at Luna skal komme hjem fra jobb. Og da kommer hun sikkert bare til å sovne, så det her er jo fint da. Luna har fått ansvaret for utstillingen ved hovedinngangen. Nå kan hun vise sjefen hva hun er god for. Dessverre er dagens spesialtilbud Mykepumpens godbleier. Æsj! Skal Luna bare stable den i en kube, eller prøve seg på et mer inspirert design? Altså, jeg tenker litt sånn at å tenke utenfor boksen det er en veldig god kvalitet. Men samtidig, så siden det står sånn, og det er bleier, liksom. Nei, vet du hva? Kuber er bra nok. Bleier dreier seg tross alt om renslighet og orden, og kuber er et slags symbol på nettopp dette. Og det er ingen som har behov for at en eller annen fancy oppsats faller i hodet på en stakkars unge i butikken. Luna holder seg til kubeideen, og bleiene selger ganske bra. Det er bra. Det du kommer til å gjøre da nå, er å se litt på TV. Hvorfor er du sånn der? Jeg skjønner ikke helt hvorfor han har fått det, men greit. Luna er snart ferdig på jobben nå. Der kom hun igjen. Og nå er hun sikkert stupredd, så da kan hun bare gå og ta en lur mens. Kan du gjøre litt andre ting her? I dag? Akkurat nå så sitter jeg og teller til ti inni hodet mitt. Hallo, kan du gjøre noe? Nei, jeg gidder ikke en fet fest nå. Jeg blir så sint noen ganger, altså. Sånn, kan du gå og vekke Luna? Å, herregud. Dette har det vært det lengste breakupet i Sims noensinne. Kan du slutte? Å, herregud! Kan du gi deg? Ok, først og fremst. Reset Sim. Sånn. Sim not found. Ok, den funker ikke lenger, tydeligvis. Slå opp. Fabian har nettopp gjort det slutt med Luna. Flotters. Så det du nå kan gjøre er å gå og legge deg. Den er grei. Ja, kan du gå og legge deg der? Og så tror jeg da at jeg klipper til litt senere. Nå skal Fabian på jobb, han. Vi må egentlig prøve å få han til å få litt hagearbeid. Nei. Herregud. Luna, seriøst, jeg fant nettopp ut om en konsert i kjelleren på et forlatt lagerbygning i motestrøket. Vi må dra dit. Vi stikker sånn 20-tiden for å være sikker på å komme inn. Det er helt greit, da. It's okay. Kan du gå og ta deg noe mat? Fabian er nesten ferdig med et fantastisk landskapsprosjekt da han innser at han mangler to petuniaer. Prosjektet er allerede en uke forsinket. Han kan prøve å løpe tilbake til gartneriet for å hente flere, eller jobbe med det han har. Ta og jobb med det han har. Fabian er ivrig etter å vise frem hvor kreativ han er, så han gjør om blomsterhagen og blander farger og størrelser for å skjule det som manglet. Kunden er ikke spesielt fornøyd med resultatet.
Faktisk er han fly forbanna. Sjefen til Fabian ber pent om unnskyldning for tabben, og får han til å gjøre hele jobben på nytt. Ja. Ja, ja, sånn går det iblant. Er hun på vei dit nå, og så kan hun gå og se litt på TV. Kan hun ta seg en dusj? Og for en skyld så er jeg faktisk grønn på behov. Jeg ba hun om å ta en dusj, og så går jeg på do. Men det jeg tenker at vi gjør nå, det er at, fordi jeg tenker kanskje at det her kan jo... Ja, I got it. Da går vi inn i verdensadministrasjon, og så lager vi, fordi man kan aldri lage for nok... Lage? Lagre for nok ganger. Man vet aldri når krasjet kommer, så det er veldig greit å lagre iblant. Det jeg egentlig pleier å gjøre når jeg spiller vanligvis, er at i hvert fall for hver viktig ting som skjer, så lagrer jeg. Det synes jeg egentlig er en egentlig ganske grei filosofi, egentlig. De bor i Samsjon, og så er det vel her. Stemmer. Kan vi ta og gjøre det der? Vi har ikke så mye penger. Oasis. Tar vi de to her. Selger vi møbler. Ja, vi gjør det. Men det jeg da tenker da, er at... Ja, bare gjør sånn her nå. Og så tar vi og oppretter en ny husstand med... For jeg tenker at... At nå kan da, fordi det er jo to soverom, at vi da får Markus til å flytte inn hos... Åh, det blir mye navn for meg. At Markus da flytter inn med Fabian. Og så flytter Ruben og Luna sammen. Det ble veldig mye navn for meg. Tar vi de to ut. Sånn. Og så går vi da på husstandsadministrasjon, og så går vi da på de to her. Hva tar vi og flytter dem inn på tomt? Jeg ser ikke for meg helt at de skal bo der. Altså det jeg tenker litt grann er jo at Luna er jo rikmannsdatter. Så kanskje jeg skal prøve i løpet av uka å bygge et hus til dem. Vet du, det tror jeg gjør. Så da flytter vi til Newcrest. Det den der byggebyen. Og så flytter vi hit. Sånn. Men da takker jeg for meg, og så ses vi igjen senere. Ha det bra! Så da skal jeg prøve å få til det i løpet av neste uke. Men inntil da videre, så takker jeg da på meg, og så ses vi igjen en senere gang. Jeg er ikke helt sikker på når det blir video enda. Og da takker jeg. Ja, jeg tar det på nytt, ja.